Hjernen fortolker virkeligheten rundt oss, hele tiden. Sykdom i hjernen kan derfor føre til opplevelser av at virkeligheten brister. Dette kaller vi med en sekkebetegnelse for psykoser. Den alvorligste psykoselidelsen er schizofreni. Cirka én av 100 rammes, i Norge altså 50 000 mennesker. Symptomene på schizofreni er mange og forskjellige. Det vanligste symptomet er å høre stemmer, noen ser ting som ikke fins, andre får sterke tanker om å være overvåket. Over 10 av de som mottar uføretrygd i Norge, har schizofreni som årsak. Behandlingen vi har i dag, er effektiv mot noen av symptomene, men den virker ikke like godt på alle, derfor ser vi etter ny og bedre medisinsk behandling. For å finne denne nye behandlingen har vi sett nærmere på Immunforsvarets rolle i skizofreni. De hvite blodcellene er i utgangspunktet fredelige, men de er på et blunk klar for kamp hvis det trengs. De sender ut betennelsesfaktorer med både kort og lang rekkevidde. På den måten blir kollegene i immunkorpset aktivert. Enten det er snakk om flis i fingeren, kreftceller i kroppen eller influensa i luftveiene, immuncellene kommer. Hvis det blir for mye betennelse, da kan vi få sykdommer. Leddgikt, MS eller diabetes type 1 er eksempler på slik kraftig betennelse. Da har kroppens immunceller overreagert, og egne kroppsdeler blir skadet. Ved schizofreni er det mer lavgradig, slumrende betennelse vi mistenker. Fra forskning vet vi at fire av ti pasienter med schizofreni har tegn til økt betennelse av denne lavgradige typen i kroppen. Betennelsesfaktorene kaller vi cytokiner. Vi tror at endring i cytokinene har betydning ved schizofreni. Da trenger vi forskning. Vi bruker tre ulike metoder. Tradisjonelle blodprøver, MR-bilder der vi ser etter mer vann enn normalt i hjernen. Det tredje og viktigste i denne type forskning er det pasientene våre rapporterer om, både om symptomer, virkninger av medisiner og andre ting. Pasientene fyller ut spørreskjema når de kommer til oss, og de blir intervjuet av lege og sykepleier. Vi deler dem i to grupper ved loddtrekning. Den ene gruppen skal få standard god psykosebehandling etter dagens retningslinjer. Det skal den andre gruppen òg få, men i tillegg får de en seks ukers kur med betennelsesdempende medisin, prednisolon. Prednisolon nøytraliserer betennelse i kroppen og i hjernen. Når studien er ferdig, kan vi sammenligne de to gruppene. Hypotesen er at flere pasienter vil få det bedre. Studien vår har fått navnet NORPEPS. NORPEPS er uavhengig av legemiddelindustri og fortsatt åpen for nye pasienter som har lyst til å bli med i forskning. Vil du høre mer om studien, ta gjerne kontakt med oss.